i Drangedal så finns det en gård som tilbyr dyreassistert terapi. Ja, og det betyr altså å bruke dyr som en del av behandlingen av pasienter med psykiske lidelser. Og reporter Lars Erlend Tubås Øymo besøkte gården som kan bli det første behandlingsstedet i Norge med ridende helsepersonell. Det er jo noe jeg gjør hele tiden, så de frusker meg hår og lukter på meg. Og... Hvis jeg hadde vært pasient nå, da, så ville jeg følt det her så veldig sånn at vi har nær kontakt. Og... Så jeg kan jo velge å trekke meg unna når som helst, han blir ikke fornærmet for det. Han møter meg akkurat som den jeg er. Anne Marit Vear driver med tradisjonell psykiatrisk behandling på en litt annerledes måte. Hun bruker gården og dyrene sine til å behandle mennesker som har det vanskelig. Tror du noen tyr til sånn behandling som det her? Det kan vel være at noen er litt glad i dyr og synes at det kan være en fin kombinasjon. Så tror jeg vel også det at mange har jo snakket om problemene sine kanskje i mange år da. Sitter jo hos hentet psykolog eller en sykepleier og så blir det på en måte kanskje ikke sånn veldig framgang da. Så tenker jeg så på en måte på psykiatrisk eller tradisjonell psykiatrisk hjelp i et litt annet miljø kan være en litt annerledes vinkling på det. Stiger er veldig, altså han har veldig sånn, han sier fra, kan du si, nå prøver han å dra ned den, og hvis jeg binder han opp, så prøver han å binde seg selv løs. Samtidig så er han kjempesnill. Alle kan ri han, alle kan ligge opp på han. Islandshesten Stigur er en av fem terapihester på gården til Anne Marit. Sammen med de andre hestene hjelper han mennesker til å mestre og føle seg bra. Stigur, han tar jo og møter deg akkurat som den du er. Han bryr seg ikke om hva du har gjort i helgen eller hva du har gjort før i livet ditt. Han er like vennlig mot alle og aksepterer alle. Så sant vi behandler han ordentlig. Jeg vet nok ikke helt, da. Dere vil spise på buksa mine. Ja, han gjør det. Anne Marit tok imot sin første pasient for snart et år siden. Siden den gang har hun merket en økt interesse for dyrene og bondegården i Drangedal. Gården er den eneste i Norge som tilbyr dyreassistert terapi i et naturlig gårdsmiljø. Ja, de synes det er helt, nesten terapi bare å være her. Det synes de det er for det første den stillheten og det at de kan holde på uten å bli avbrutt. Og så har vi 3 eller 4 kilometer vei innover til en sånn liten sommerhytte. Hvor vi kan ha mat i salvesker og gå innover og sitte der og spise lunsj. Det er mange som bare kommer igjen bare på grunn av det. Og kunne få oppleve den roa og det at man måtte stoppe opp litt i livet. Ja, ha det faktisk litt bra. Men hva slags problemer er det folk har når det kommer til deg da, her til Drangedal? Ja, det er veldig mye det med at de har... Altså, de føler at de ikke får til noe i livet. At de føler seg mindre verdt. Og at de har kanskje vært sykemeldt lenge, eller at de går i annen behandling, kanskje for angst og depresjon, og føler at de ikke kommer videre. Der kommer neste puss. Hun er altså datteren til henne vi hadde i start. Hun er så pen, da. Ja, da. Og hun er like snill. Hun maler litt for meg. Nei, sikkert litt i stedet. I tillegg til de 5 terapihestene og Anne Marit selv, består behandlingsteamet av 3 katter og 1 hund. Sikkert ivrig etter å treffe oss, han også. Han ivrig etter å treffe oss. Han veldig glad og kan ikke få nok kontakt. Så selv om folk redd for hunder, så har jeg ikke opplevd at han har redd for Nino. Målet er å ansette flere helsearbeidere og psykologer innen kort tid. Eneste kriteriet er at de er glad i og har erfaring med dyr. Men inntil det ridende helsepersonellet er på plass, er Anne Marit Vear alene om å gi de som ikke har det så bra en lettere hverdag. Er det noe med det å skape gode minner som gjør at vi gir resultater? Ja, og jeg tror det. At det å skape gode minner er viktig. Gode opplevelser og tenke tilbake at når jeg var der så fikk jeg til det. Og jeg ble godtatt som den jeg var og... Det var noen som støttet meg når jeg fikk det vanskelig, og hjalp meg så jeg fikk tatt kontakt med den og den. Ikke sant? At vi på en måte er sånn, vi møter hele mennesket. Da. Jeg ser at hvis du mestrer noe eller tør noe her, så tør du ofte mer på andre områder i livet også. Du styrker den følelsen om at dette her klarte jeg.